and I saw my body burn was spent in fatigue. Men når han dem har gått og han har skiftet beite. Nu han stjerne og spiller for fri. Og når kaffet går mot 90 og vi trenger et mål, vet alle hva vi trenger. Vi trenger mann og slå. Vi får valuta for pengene, ja. Øksted innfritt. Endelig får vi se han, han Roger Skåren. Han lagets store mann, og vi roper kun hans navn. For vi heier på Dan Roger Roland. Han lagets supermann, alle seieren i land. For vi heier på Dan Roger Roland. Ja, vi heier på Dan Roger Roland. Ja, vi heier på Dan Roger Roland. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Bra, bra.